Vi står overfor betydelige utfordringer på boligmarkedet. Under den rødgrønne regjeringen så har vi opplevd i Norge en lånefest med stadig dårligere kår for privat sparing. Jeg mener det er positivt å stimulere til privat sparing. Jeg mener det er positivt at unge mennesker sparer til sin egen bolig. Jeg mener det er positivt at vi voksne sparer til vår egen pensjon. Sparing er positivt. Vi opplever en diskusjon om en mulig boligboble som bygger på stadig økende priser, stadig økende gjeld hos de private husholdningene. Vi står overfor faren for et økende sosiale skiller på boligmarkedet, fordi det er blitt stadig vanskeligere for ungdom å komme inn og kjøpe sin første bolig. Jeg er enig med representanten Irene Johansen at svaret på dette er ikke bare å øke og forbedre BSU-ordningen, men jeg er uenig i at man ikke skal starte med å stimulere den private sparingen. Selvsagt er det behov for en serie med tiltak. Vi må bygge mer. Svaret er ikke som venstresiden har ivret etter i mange år, at man skal skatte mer. Nei, vi må bygge mer. Og vi må motivere ungdom til å spare mer, og ikke til å låne mer. Så registrerer jeg at de rødgrønne partiene nå, og jeg vil tro at det etter press fra Senterpartiet, åpner for en liten vurdering av BSU-ordningen en eller annen gang i fremtiden. Men man fortsetter allikevel med de samme argumentene mot BSU-ordningen. Vi hørte det nå referert fra representanten Irene Johansen, at det er så få som sparer i BSU-ordningen. Men er det noe argument? At det er 25% som sparer i BSU-ordningen? Det vil i så fall være et sterkt argument mot skattefradraget for fagforeningskontingent. Jeg vil tro at det er ikke mer enn 25% som er medlem av LO. Men allikevel så ivrer Arbeiderpartiet etter at fagforeningsfradraget bare skal bli gunstigere og gunstigere, fordi man ønsker å motivere flere til å bli fagorganisert. Ja vel, da burde man jo også gjøre BSU-ordningen gunstigere, slik at man motiverer flere til å spare mer. Det andre argumentet, det er at de er så rike, disse som sparer i BSU-ordningen. Vi snakker om ungdom. Vi snakker om unge mennesker, hvor de som har mest utbytte av denne ordningen, er de som går raskest ut i boligmarkedet. Vi snakker om en ordning som ifølge en undersøkelse viser at 9 av 10 sparer uten at foreldrene bidrar. Regjeringspartiene har ikke dokumentert sin påstand. Og det siste er at det ikke fører til økt sparing. Men heller ikke det er dokumentert av regjeringspartiene, snarere tvert imot. Når jeg sender spørsmål til finansministeren, så får jeg faktisk til svar at teoretisk forskning, det kan tyde på at det ikke fører til økt sparing. Men empirisk forskning viser i henhold til brevet fra finansministeren at det kan føre til mer sparing. Og så legges det til at vi har ikke dokumentasjon fra Norge, men det er ikke noen grunn til at det vil ha mindre effekt i Norge enn det vil ha andre steder. Når vi ser på hva som har skjedd i løpet av det siste året, så har regjeringen bidratt til at det er blitt vanskeligere for ungdom å komme inn på boligmarkedet. Man har økt egenkapitalkravet fra 10 til 15%. Det har Høyre akseptert, men vi har satt en ettertrykkelig forutsetning, nemlig at man bedrer BSU-ordningen. Uten en bedre BSU-ordning så vil det bli vanskeligere for ungdom å komme inn på boligmarkedet. Vi har også dokumentert at fra 1990-årene, hvor man fikk gjennom BSU-ordningen faktisk hadde egenkapital til overs når man skulle oppfylle egenkapitalkravet om 10%, så har vi nå en situasjon hvor en som sparer fullt ut i BSU-ordningen faktisk vil mangle godt over 100 000 kroner for å kjøpe en leilighet på 70 kvadratmeter. Arbeiderpartiet og Sosialistisk Venstreparti tar på seg et stort ansvar når man sier nei til å bedre BSU-ordningen nå. Vi vil oppleve stadig økende sosiale skiller på boligmarkedet hvis vi ikke nå begynner å motivere ungdom til å spare mer
En bedre BSU-ordning vil være en god start. Det blir replikkordskifte. Først replikant Irene Johansen. Johansen. President, opposisjonen, eller forslagsskriverne, skriver i sin felles merknad at de skuffet over at regjeringen ikke tar tendensene til sterkt økende sosiale skiller i boligmarkedet på alvor. Mener representanten Jan Tore Sanner at de sosiale skillene i boligmarkedet vil bli redusert ved at man gir økte skattesubsidier til den lille andelen som har råd til å spare mer enn det dagens BSU-ramme gir fradrag for? Sanner. Svaret på spørsmålet ja. Å motivere ungdom til å spare mer vil bidra til at vi reduserer de sosiale skillene på boligmarkedet. Det som øker skillene, det er at man nå har økt egenkapitalkravet, at det ikke bygges nok, og at det er blitt vanskeligere for ungdom å komme inn på boligmarkedet. Man ser det samme i innvandrergruppen, at det er blitt vanskeligere for mange innvandrere å komme inn på boligmarkedet. Så det å motivere flere til å spare, det mener jeg vil være med på å bygge ned de sosiale skillene. Men så ligger det igjen denne forutsetningen fra Arbeiderpartiets side at når det bare er 25%, jeg vil heller snu på det og si at det er fantastisk at 25% av de unge sparer i en konkret ordning for å bygge opp kapital til å kjøpe sin første bolig. Det er jo enestående flott, og så bør vi motivere enda flere til å gjøre det ved å gjøre ordningen enda bedre.